Ja, vi stokket refilling og kjøpt en helt ny Isuzu D-Max. Den er vi veldig fornøyde med. Vi har i tillegg skaffet en hardtop med innredning. Og her får vi med oss alt av utstyr og sager og alt vi trenger. Veldig praktisk. Og i tillegg så er den jo flott å se på. Sprek og fin og nydelig å kjøre henge med. God fremkommelighet. Og en perfekt bil for vårt bruk.